nytt, spennende sted. Namibia kan være ganske flatt, forblåst, støvete. Hvorfor har vi stoppet her? Kan jo gi et lite tips om at i USA finner man den største, og her finner man den nest største canyon. Fish River Canyon. Ganske fantastisk. Vil jo gå tur her også, nede i canyon. Men det tar en del dager. Så det blir bare en liten stopp på turiststedene. Nytt utsikten. Jeg har ikke vært i Grand Canyon i USA, men tror den her jobber ganske hardt for oss å gi Grand Canyon litt kamp for titlen på en stor canyon. Egentlig så er det turisthøysesong nå, men jeg er så heldig at det er varmt, så det er vist ikke så mye turister i år som det pleier å være. Fest er det helst meg selv. Det er litt mindre kleint å stå og filme med sånn der selfie-stang også. Så blir det også utforske litt her, og så blir det å finne seg en lodge for kvelden. Tenker det kanskje blir litt luksus i dag. Det synes jeg fortjener. Ikke mener jeg å stå i veien for den fine utsikten også. Det er litt sant. Får dere utsikt uten Frank i veien? Trenger i hvert fall vidvinkel for å få med seg dette her. Det er helt sikkert. Til og med litt vann og litt grønt nede i bunnen. Sånn. Da har jeg stelt litt med dere der hjemme. Så skal jeg stelle litt med meg selv og nyte utsikten. Ha det bra!